Det er vel konkurransetid, og da er det, Maestro Solum som har ordnet her. Ja, det er egentlig bare to temaer. Det er Premier League, det er runde 1, og så er det Eliteserien i runde 2. For jeg snakket litt med Andreas, og vi var enige om at Eliteserien er der du kan mest. Åja, så dere har snakket sammen før? Så vi har avtalt litt hva quizen skal handle om. Anders fikk ikke hjelp, så det var jeg som leverte spørsmål. Jeg orket ikke skrive så mange spørsmål. Da kommer spørsmål nummer 1. Haaland banker inn mål for tida, men tidenes toppskårer i Premier League er Alan Shearer med 260 mål. På fjerde plass finner vi Andy Cole. Hvor mange mål har han skåret? Har han skåret A, 167 mål, B, 177 mål, eller C, 197 mål? Så da... skriver gutta her. Jeg hadde et tall i hovedet før jeg fikk alternativene, men det var ingen av de tallene som var i nærheten. Kent er klar her. Hva var C? 187. Da må jeg bare... Nå har de fått ett ark på hver oppgave her. Jeg må ha fått ett ark til hver oppgave. Ja, så det er bare å skrive stort. Men da skal jeg skrive i kamera. Kan starte med gjesten da. Det, tiende styggeste D, men... D, 197. Ja. Jeg gjorde om sen til en D, 197. Og riktig svar er 187. Nei! Oi. Jeg skulle ikke endre den. Veggefeil, så da er det null poeng. Sant. Kan skrive på baksiden, altså. Men bra første spørsmål. Var det bra? Ja, det er klasse. Det er litt mer forberedelse nå enn det har vært på de andre gangene. Ja. Vært helt ute. I Italia har de en uskreven regel om at du ikke skal ydmyke motstanderen med mer enn 5 mål. Du kan for eksempel vinne 5-0 eller 6-1. Men alt over dette er respektløs. I Premier League har de ikke den samme kutymen. Hva er den største seieren i Premier League? Vil dere ha alternativer? Ja, dere skal få det uansett. Alternativ A, 8-0. Alternativ B, 9-0. Alternativ C, 10-0. Eller alternativ D, 11-0. Nå skulle vi hatt sånn der pausemusikk, sånn som de hadde på, hva var det hete det, quizen på NRK før? 20 spørsmål. 20 spørsmål. Det? Jeg har svaret på den også. Ser du hva jeg skriver? Ser igjennom. Nei, jeg kan ikke vise den veien. Riktig svar, uansett hva. Det er 9-0, og det er flere lag som har vunnet. Manchester United har slått Southampton 9-0. Leicester har slått Southampton 9-0. Liverpool har slått Bournemouth 9-0, og det er den største seieren i Premier League-historien. Ja, skal vi se da om det er rett. Vi skal få svaret til Andreas først. Ja, jeg skrev A. Tottenham vinner aldri mye, så dette her følger jeg ikke med på. 8-0. Ja. Ja, det riktige svar er 9-0. Jeg er litt usikker på det faktaopplysningen du kom med, Kent, men United har i hvert fall vunnet 9-0 to ganger. Ja, det har de også. Så de er i ledelsen der. Ja. I fotball snakker man ofte om hvem som har skåret flest mål eller vunnet flest kamper og troféer. Man diskuterer gjerne hvilket lag som har fått flest troféer. Nå var det veldig dårlig formulert spørsmål der. Om det skal telles med før de bytter navn på ligaen og så videre. Men hvilke lag har tapt flest kamper i Premier League? I år eller totalt? Nei, gjennom historien. Alternativ A, Everton. Alternativ B, West Ham. Alternativ C, Newcastle. Eller alternativ D, Aston Villa. Andreas først. Du må ha et dårlig lag, så er generelt alltid dårlig, men aldri rykker ned. Så da blir det A, Everton. Jeg var inne på tanken selv. Jeg har gått for et lag som stort sett har vært i Premier League, som har vært en liten tur ned og opp igjen. Jeg har gått for C, Newcastle. Ja. Nå skal dere se hva jeg skriver da. Ja. Veldig bra resonert, Andreas. Det er Everton. Yes! De har... Nei, da mister jeg korken. Flyr det. Som Liverpool-fans er det gøyeste med å vite da. Ja, jeg burde visst det. Så da er det vel 1-1, er det ikke det? Jo, det er, de har tapt 439 kamper. Etter den sesongen her så har de blitt tatt igjen av Manchester United. Ja. Satt litt kjent her. Neida. Så hurtigrunden skal vi kjøre på nå, det er runde 2. Da, ja, da er det jeg som skal ha musikk, selvfølgelig. Yes, er det noe bra musikk da? Sett på showkamp-sangen. Ja, det var det jeg tenkte. Jeg har det. Hey, jeg har musikken klar her. De var sykt lydtette, jeg hører ingenting. Nei, det er meningen da. Det er meningen. Hæ? De skal være et lydtette. Gå rosen! Hvem ble toppskårer i Eliteserien i 2023? Pellegrino. Hvilke farge har Hamkams hjemmedrakt? Hvit. Hvem ble kåret til årets trener i Eliteserien? Erik Hongland. Hvor mange lag er med i Eliteserien? 16. Hvilke lag ble kalt Bohemene? Vålinga.
Hvem sa «It's hope in the hanging snore», «fishing snore»? Nils Sandengen. Hva heter stadion til Molde? Aker stadion. Hvor mange spillere er det på banen i en elitseriekamp? 22. Hvilke lag har flest seire på rad? Bodø/Glimt. Hvem har skåret flest mål i karrieren? Rushfeldt, Sigurd Rushfeldt. Hvem har blitt toppskårer flest ganger? Sigurd Rushfeldt. Tidligere navn på Odd ballklubb? Pass. Hvilken klubb samarbeidet Odd med i Grenlandsprosjektet? Pass. Hvilke lag har skåret flest mål i en sesong? Bodø/Glimt. Ja, der var tida ute. Meget, meget bra. Men det var det Odd Grenland som var... Ja. Det går vi på rett etterpå. Andreas har levert som bare det her. Har han det, eller? Ja, ja. Det var helt greit. Er det sånn, hvor lang tid har jeg før jeg må si pass? Det velger du selv. Ok. Men det lønner seg å være kjapp. Ja, for jeg har ett minutt, eller? Ja. Ok. Hvem ble toppskorer i Eliteserien 2023? Det var Pellegrino. Hvilke farge har Hamkams hjemmedrakt? Hvit. Hvem ble kåret til årets trener i Eliteserien 2023? Hvem var det da? Kjetil Knudsen. Hvor mange lag er med i Eliteserien? 16. Hvilke lag ble kalt Bohemene? Vålerenga. Hvem sa «It's hope in a hanging fishing»? Nils Sandengen. Hva heter stadion til Molde? Aker stadion. Hvor mange spillere er det på banen i en eliteseriekamp? 22. Hvilke lag har flest seire på rad? Molde. Hvem har flest mål i karrieren? Rushfeldt. Hvem har blitt toppskåret flest ganger? Harald Martin Bratbakk. Tidligere navn på Odd ballklubb? Odd Grenland. Hvilken klubb samarbeidet Odd med i Grenlandsprosjektet? Pors. Hvilke lag har flest mål i en sesong? Rosenborg. Bodø/Glimt vant årets sesong. Hvem ble nummer 4? Der var tida. Og Viking. Der var tida. Men det er veldig bra, altså. Veldig bra. Det er greit. Er det gul? Nei, jeg trenger ikke å ta. Da er vi ferdige. Ja. Yes. Den siste konkurransen i julequizen. Siste bokstaven i etternavnet på den spilleren du nevner skal da den andre ha som første bokstav. Kan ikke du forklare det, Kent? Jo, altså det er siste bokstaven i navnet som blir nevnt. Det er den det neste navnet må begynne på i etternavnet sitt. Så hvis du har Iniesta, da er det A å forholde seg til. Da kan du for eksempel si Alonso. Da er det O å forholde seg til. Og da kan du og si videre. Onana, for eksempel. Må ikke røpe alle navnene nå. Nei, eller alle bokstavene. Det er det. Så da kan du velge helt fritt hvilke spiller du vil ta. Så gjerne starte med noe som slutter på noe vanskelig, så kan du sette han ut. Og så er det best av tre runder. Nå har jeg lagt inn i hodet mitt hva du skal svare. Så hvis du bare følger det jeg har tenkt nå, så hadde det vært veldig fint. Da prøver vi på det. Og da starter jeg selvfølgelig med best av de beste, Buffon. Da går jeg for Neymar. Perfekt, Ronaldo. Ikke sant? Og da har vi O, Onana. Og da sier jeg Alonso. Ja, da sier jeg Olise på Crystal Palace. Og i Ederson. Håvard Nilsen, eller Nilsen. Niketia. Slutter han på A eller H? H. Får, navnet slutter på H. Ja. Da sier jeg Hero. Olsen. Ja. Hvem Olsen? En av de. Ja da, det er god det. Nakamura. Andresen, Martin Andresen. En igjen. Neuer. Riese. Eriksen. En Neuer sagt. Ja. Ja. Oh. Tok meg friheten å nevne han. Ja, sant. 3, 2, 1. Ah! Nei, det var feil klart. Det var bra, man. Skal vi ta en til da? Vi tar best av tre da, for da kan det være avgjort etter en til. Ja, ja. Da starter Kent. Ja, da begynner jeg med Shevchenko. Olsson. Jo. Nilsson. Nilsen Tangen. Det var mye N her nå. Njai. Emenike. 3, 2, 1, 0. Tenk at E skulle være så vanskelig. Da var det 1-1, var det ikke det? Jo, det var det. Er det siste avgjørende. Siste avgjørende her. Vikne. Bare for å få meg inn på E-en. Ja. Eduardo. Odogbia. Nei, er det skrevet som U det? Ja. Du får et par sekunder til nå. 5, 4, 3, 2, 1.
boom. Ja. Liksom, ja, sant. Men jeg kom bare på fornavn. Jeg var liksom på Olivier Giroud, Osama, ja. Sarawi. Ja. Altså, Kent er jo litt rutinert på det her nå. Han blir jo bare bedre og bedre for hver gang. Ja. Yes. Så hvis det her hadde vært første episode, Kent, så tror jeg du hadde slitt litt. Ja, ja. Ja. Da hadde jeg blitt satt fast og dømt. Ja, vanskelig. Nei, da, men da er det jo egentlig avgjort, er det ikke det da? Det er oppe og avgjort.